Vi skal nå se på hvordan vi kan forkorte en brøk. Vi ser at figurene her, alle disse tre figurene, er en halv. En todel, to fjerdedeler, tre sjettedeler. En av to deler, to av fire, og tre av totalt seks deler. Alle disse tre brøkene, eller figurene, har samme verdi. Og det finnes mange andre som har samme verdi også. For eksempel fem tideler. Hvis vi nå skal forkorte disse, så kan vi se at to fjerdedeler det kan vi forkorte ved å dele teller og nevner på samme tall. Så vi deler på to her, så får vi to delt på to er én, og fire delt på to er to. Vi har nå forkortet denne brøken til den. Disse to har lik verdi. Det ser vi, de er like store. Vi har bare forkortet det ved å skrive det på, skrive brøken på en annen måte, sånn at det er lavere tall. Tre sjettedeler kan vi gjøre samme med. Og det vi gjør når vi forkorter brøker, er at vi finner, vi bruker gangetabellen. Så både 3 og 6 finnes i samme gangetabell, og det er i tregangen. Det betyr at vi kan dele på 3. 3 delt på 3 er 1, og 6 delt på 3 er 2. Det har vi også sett tidligere, at 3 sjettedeler er det samme som 1 todel. Det ser vi her. 3 sjettedeler er det samme som 1 todel. Så en brøk endrer ikke verdi når vi deler både teller og nevner på samme tall. Da er verdien den samme, men vi forkorter den. Og vi bruker gangetabellen for å finne ut hvilket tall vi kan forkorte med. For eksempel 4 tolvdeler. Både 4 og 12 er med i samme gangetabellen. Det er i 4-gangen. Det betyr at vi kan dele teller og nevner på 4. Og da får vi 4 delt på 4 er 1, og 12 delt på 4 er 3. Så nå har vi forkortet den brøken. Så 4 tolvdeler er det samme som 1 tredjedel. Vi kan også gjøre dette på en annen måte. Vi kan ha 4 tolvdeler, så kan vi finne ut at den er jo også med i togangen. Disse her 4 og 12 hører også til i togangen. Så vi kan da dele på 2. Så får vi da 4 delt på 2 er 2. Og, unnskyld, 12 skal være der. Det var feil. 12 delt på 2 er 6. Og da ser vi at denne kan forkortes videre. Både 2 og 4 er med i samme gangetabell, nemlig to ganger. For 2 delt på 2 gikk 1, 6 delt på 2 er 3. Så enten vi deler den direkte på 4 og får 1 tredjedel, eller deler den først på 2 og så på 2 igjen, så får vi 1 tredjedel. Så får vi samme svar. Så nå har vi forkortet denne brøken. 4 tolvdeler er det samme som 1 tredjedel. Og det gjør vi ved å bruke gangetabellen og finne ut hvilken gangetabell er både teller og nevner. Teller og nevner med. I dette tilfellet var det 4 ganger. 4 delt på 4 er 1. Da må vi gjøre det samme under. 12 delt på 4 er 3.